Ja. Rolig. Rolig. Kom igjen. Ja, det vi prøver med bikkjeperspektivet. Tja, kom igjen. Leo. Kom igjen. Ja, flink gutt. Ja, dyktig gutt. Vart ivrig med andre hund. Sånn, full fart. Tja, kom igjen. Tja, flink gutt. Ja, dyktig gutt. Kom igjen. Bra, Leo. Kom igjen. Flink gutt. Så går vi tilbake. Rolig bare. Og der var du! Her! Flink! Skal du ha det tilbake, eller skal jeg bare fortsette å filme? Ja, flink gutt, Leo! Ja. Gå opp og hilse på Maja igjen, da! Skal vi gjøre så jævlig mye på høvet for å få ikke at du bruker? Helt sant! Her! Hei, jeg filmer. Så jeg testet litt fra en hunds perspektiv også. Hei, takk. Ikke rør så mye på høvet og sånn. Ok. Så måtte du opp og filme da også. Her. Da trenger dere en modell. Ja, du har jo rundt hånden. Vi liker det. Ikke sant? Ja, det er kamera du har i høvet. Ja. Det passer bra på Nordli. Filmer du, eller? Jeg filmer, ja. Filmer Svartlammedagen. Det er artig med sånn GoPro. Ja. Jeg ble slengt på i sted. Ikke rør så mye på hodet, altså. Leo. Bare gå, Leo. Kom igjen. Flink gutt. Kom igjen. Flink.
Kom igjen, Leo. Film med nå. Kom igjen. Men du skal ikke ned barnehagen da, vet du. Ja, bra, Leo. Good luck with that. Good.
Kom igjen. Hallo! Heia! Kom igjen.